Jeg skal forklare en vanlig feil som oppstår når man skal regne ut en brøk med kalkulator. Og da skal jeg bruke eksempelet 8 minus 5 delt på 2. Hvis jeg skriver sånn her på kalkulatoren, jeg tar 8, så skriver jeg minus 5 og delt på 2. Så er det noen kalkulatorer som kommer til å ta først delestykket, og så... Altså først divisjon og så subtraksjon. Først dele og så minus. Og hva skjer da hvis du tar først og dele, så vil du få 8 minus og 5 delt på 2, det er 2,5. Så da får jeg 8 minus 2,5, og 8 minus 2,5, det er 5,5. Men det jeg har skrevet, den brøken vi startet med, det var 8 minus 5 delt på 2. Så hvis vi gjør det for hånden, så tar vi først og tar 8 minus 5. Og 8 minus 5, det er 3. Så 8 minus 5 delt på 2, det er det samme som 3 delt på 2. Og 3 delt på 2, det er 1,5. Så med andre ord, med noen kalkulatorer så kan man ikke skrive det sånn her. Hvis jeg bruker PC-kalkulatoren, så funker det. Hvis jeg tar her... 8 minus 5 delt på 2, så får jeg 1,5. Da har den tatt 8 minus 5 først, og så har den delt på 2. Men andre kalkulatorer vil gjøre det annerledes. Og derfor, for å være helt trygg, så kan jeg rett og slett, altså det enkleste er nok å bare ta, altså det som er øverst i brøken kaller vi for teller, og nederst nevner. Så det som er enklest er å ta og regne ut på kalkulatortelleren, regne ut nevneren, og så ta delestykket. Så jeg regner ut telleren, jeg får 3, jeg regner ut nevneren, der er det ingenting å regne ut, jeg har 2, og så tar jeg 3 delt på 2 på kalkulatoren. Og så når jeg først er i gang med brøkfeil med kalkulator, så er det en annen vanlig feil å gjøre, som er hvis jeg tar for eksempel 50 delt på 2 10 i andre, 2 ganger 10 i andre, det er altså det samme som 50 delt på 200, unnskyld. Så det blir delt på 2, det er 25, og delt på 100, så det blir 0,25. Så 50 delt på 2 10 i andre, det er 0,25. Men hvis jeg skriver det på kalkulatoren sånn her, 50 delt på 2 ganger 10 i andre, så vil de fleste kalkulatorene først regne ut delt på 2, og så regne ut ganger. Så hvis jeg tar, det vil gi som svar 50 delt på 2, som er 25, og så vil det gange det med 10 i andre. Gange med 10 i andre, som er altså 10 i andre er 100, og grunnen til at jeg skriver det sånn her, det er for at når man bruker standardform, så vil man jo få et tall i form av, ja, et tall gange en potens av 10. Og da er man typisk i en sånn situasjon med en multiplikasjon i nevneren. Og da er det vanlig å gjøre den feilen, og 25 for 25 gange 100, det er 2500. Så der er igjen det samme. Da bør jeg egentlig, det enkleste er kanskje da å, det er flere måter å gjøre på, men jeg vil anbefale å, sånn som i sted, regne ut telleren, regne ut nevneren, det betyr at å gå ifra standardform til vanlig, altså å skrive det da som 50 delt på 200. Så å ta et skritt, altså et steg ekstra hvor dere skriver tallet i standardform som et vanlig tall. Og da får dere 50 delt på 200, som er 0,25.